God dag til alle vil høre McDonald's mat oppskrift på Tuniel podcast. Påske snart på døra, og at jeg har lyst smaker lammekjøtt. Da velger jeg soya glasert lammekaré, kombinert med stekte pærer, kokte små poteter og vårløk. Det fristende, ikke sant? Ingredienser. For 4 porsjoner. 2 stykker, hel lammekaré ca. 350 gram. Jeg kjøpte gourmetlam lammekaré fra Gilde Norsk Kjøtt. 2 spiseskje, smør eller margarin. Glaze. 6 spiseskje, lønnesirup. 3 spiseskje, søt sojasaus, ketchup manis. 1 spiseskje, hvitvinseddik. 2 spiseskje, ristede sesamfrø. Du trenger også 12 spiseskje, små potet. 3 stykker. Pære. 1 spiseskje smør, til steking. 2 stykker, finsnitte vårløk. Slik gjør du. Step 1. Skjær lammekaré i koteletter, ved å føre en skarp kniv inn imellom ribbenene. La det være 2 ben på hver kotelett. Step 2. Varm en stekepanne, og ha i det meste av smøret. Når det slutter å bruse, er det varmt nok til å legge i kjøttet. Krydre med salt og pepper, og brun kotelettene godt på begge sider. Legg kotelettene over i en ildfast form. Step 3. Bland alle ingrediensene til glaze i en liten kjele og kok opp. Når glasset er sirupstykk, heller du den over kjøttet og vender godt på det. Slik at alle sider er godt dekket. Step 4. Sett formen midt i ovnen, på 125 grader C. Bruk et steketermometer og stek til ønsket kjernetemperatur. Jeg minner på at lite stekt er 55 grader C. Medium er mellom 60 til 65 grader C. Medium pluss er 70 grader C. Gjennomstekt er 75 grader C. Step 5. Kok potetene møre. Step 6. Del pærene i 6 båter og ta ut kjernehuset. Stek båtene i varm panne med resten av smøret til de knapt møre. Et lite tips, den måte å riste det sesamfrø ha sesamfrøene i en tørr stekepanne og rist dem over høy varme til de har blitt vakkert gylne. Anrett lammekarékotelettene på et stort fat sammen med kokte små poteter, stekt pære og finsnitte vårløk. Drypp resten av glaseen over. Et godt måltid på veien med et glass rødvin. Jeg gleder meg til middag, og at jeg kommer til å kose meg i kveld. Klikker på abonnement-knapp nedenfor, i stedet for å gi meg en klemmer, takk. Ha en god...